Morgonklubben presenterar Sett på TV. Eller som vi säger i Sverige, på dumburken. Ja, Geir, han så komikammeratene igår og var ikke stor begeistret over det, og så vi hopper på Henriette da og Tweet for Tweet, ja, som hadde premiere i går. Absolutt, alt er gøy med nye programmer og nye konsepter i stedet for at man bare lager oppgulp av gamle produksjoner. Så jeg var positivt inntil, tenkte noe nytt, dette er forfriskende. Satt meg ned, trykket på fjernkontrollen, og der stoppet det med et brak. Uff da. Dere kan få lov til å høre litt her selv. Jeg bodde på Cuba i 2007, og da bodde jeg ved siden av en gammel nabokjerring som het Roberta. Hun var 78 år gammel, og veldig sånn sterk, flott personlighet. Og så liksom kom revmatismen, og det var bare så utrolig trist å se henne bare falle. Hun begynte å bli deprimert, og det var bare helt jævlig å se henne bare forvitre. Ja. Altså, er det sånn Jens Stoltenberg vil at vi skal bli? Noe sånn, mer pinlig og uforløst og platt og humorløst og fjortis og motivasjonsløst TV har jeg aldri i mitt liv sett. Oi, det var... Og det er da Jenny Skavlan som anker, Hasse Hope og Øyvind Fugt sitter på hvert sitt lag og har hver sin gjest, og blant annet Lars Vaular er som gjest. Lars Vaular er i min målestokk en av landets beste musikere, men han er ingen humorist, stakkars mann, har hamnet helt i feil selskap. Og det er jo da et program som skal ta for seg denne twitteringen som jeg regner med at de fleste nå vet hva er. Det er en slags status melding, en litt forenklet utgave av Facebook. Ja. Jens Stoltenberg gjør det, det er veldig, veldig mange som twitterer, og de skulle lese disse twittermeldingene og tulle og tøyse litt rundt det. Men man går på Twitter, og så for eksempel jeg var hos Klarne og smakte vin i går, da kan jeg se, er hos Klarne smaker vin? Ja. Er det sånn? Ja, er det, da er det jo ikke spesielt morsom, og noen ganger så er man morsom, andre ganger så skal du, ja, det er forskjellig, noen er ironisk, noen er bare stadfesten hva du gjør, ja. Og så skulle disse tuller rundt dette. Det var litt sånn nytt på nytt wannabe, med en gang man så det. Jeg synes Jenny Skavlan er en fantastisk søt og sprudlende jente. Ja, og talentfull, multitalent virkelig. Men snakk om å ødelegge jenta i dette konseptet her. Hun ble borte. Hvor er den søte jenta som kan kaste litt med, slenge litt med leppa og virkelig ha kommentaren på lur? Hun var striglet ned til et grusomt dårlig manus, og det virket nervøst, det var uforløst, og dette fikk rett og slett Paradise Hotel til å fremstå som Dagsrevyen. Å, helsikken, Henriette. Vi har litt mer lyd her, så vi får et eksempel til. Hvis det er noen som skulle bli et bedre digitalt nabokjerringer, så er det PST. De, jeg vet det. Altså, jeg spilte jo faktisk, ironisk nok, så spilte jeg faktisk Word Feud med Janne Kristiansen i PST i går. Og da fikk hun 227 poeng for ansvarsfraskrivelse. Men det som skal sies på tampen her, det står blant annet i Dagbladet som gir dette terningkast 1 at Jenny Skavlans program ikke falt i smak. Vi skal ikke ta Jenny Skavlan her. Hun er fortsatt en fantastisk søt, sprudlende, talentfull jente. Man kan ta manusforfatter og regissører og redaksjonen for utrolig slett arbeid. Ja, ok, så vi heier på Jenny Skavlan. Jenny er fortsatt utrolig flott jente. Hun har ikke ansvar i det hele tatt, mener du? Jo, det er ikke det det går på, men hun skal ikke ta ansvar for hele programmet. Du kan ikke dra jenta ned med hele programmet. Dette er Morgenklubben med Lovende Ko på Radio Norge, tynn tråd. Ja, tynn tråd.